Det var så artig å se Adel hvor hun leker med han Troje, sønnen til Tingeling. Og det jeg skal prøve å få filme. Kanskje vi kommer tilbake og gjør det? Med noen e-mails så kan jeg filme, se så fin. Jeg nettopp har sjekket på tennene hennes om det er flott å bytte. Han Timmy og 6 tenner. Nede, verskelig. Ja. Men de skal vel felles. Vi får se hva som kommer opp av det nye. Det er det som er. Det er det jeg venter på. Jeg klarer det 3. Sånn. Oi, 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 Firos. Nei, du skal ikke være sint. Så, tør gutten. Ikke gjør sånn der. Du får ikke lov. Ja, kalser. Litt. Sånn på. Nå har jeg film på, så bare pass deg. Der er jo mora mot han sønn Kevin, og så han Timmy. Gode mamma, Adel. Ja, du er flink, jo. Han er god med valpene, det er så herlig å se. Det betyr masse. Men han skal være i flokk. Ja, da du er god gutt, sa han. Mor er veldig glad i dag. Ah, så fin en gutt. Ja. Adel og Leili der. Veldig lang hale og Leili har fått. Hei, gutten. Ja. Vi må ha litt videosnutter innimellom slagene her. Det må vi ha. Ja, det må vi ha. Hei, Ero. Ero, du er liksom... Hold den litt i bakgrunnen og sett og ser. Ja. Flott gutt han der. Ero? Ja, Tim. Kaiser. Veldig fin kropp. Hva du har her? Du, Troje, skal vi fart og mamma snart? Vi ser deg ikke, for du er så svart. Du er så svart. Du filmer deg, Firos. Firos. Og lille skjønnheten, gulli, dukka gulli, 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 gulli. Du er mitt gull, du er mitt gull. Ja, så fint, så fint, Kajsa, forsiktig. Firos, du har jo fått masse kos. Han er veldig sånn og skal ha masse kos, han Firos, men det er flott. Og det får han. Jeg ser på hos og lakse oppå der. Det var Jana. Ja, her lå du på en pidestall, du, frøken.
Ai, så fin jente. Bare ligger du. Nå må du først hoppe opp dit. Så skal du få lov å stå der. Ja. Ikke hoppe ned. Ja, skjønte vel det. Men det ikke høyt. Se på det her, du. Gullig og fin og sier. Ja. Se, se. Dukka, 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 dukka. Nå må vi slutte.